86. 86. Pitati, prošlost, 2. Spørsmål, fortid, 2. Koju si kravatu nosio? Hvilket slips har du brukt? Koji si auto kupio? Hvilken bil har du kjøpt? Na koje si se novine pretplatio? Hvilken avis har du abonnert på? Koga ste vidjeli? Hvem har du sett? Koga ste sreli? Hvem har du truffet? Koga ste prepoznali? Hvem har du kjent igjen? Kada ste se ustali? Når sto du opp? Kada ste započeli? Når begynte du? Kada ste prestali? Når sluttet du? Zašto ste se probudili? Hvorfor har du våknet? Zašto ste postali učitelj? Hvorfor har du blitt lærer? Zašto ste uzeli taksi? Hvorfor har du tatt drosje? Odakle ste došli? Hvor har du kommet fra? Kamo ste išli? Hvor har du gått hen? Gdje ste bili? Hvor har du vært? Kome si pomogao? Hvem har du hjulpet? Kome si pisao? Til hvem har du skrevet? Kome si odgovorio? Hvem har du svart?